velkommen til en ny vlogg. Nå har vi gjort klar kart. Alt av kart klart, båten klar, motoren klar. Lite feil flagg der kanskje. Egentlig bare mest for fun. Nå skal vi sette kursen mot Sørlandet. Vi skal til Borøya, nesten ved Tvedestrand. Det en ganske lang båttur. Jeg tenker egentlig vi bare må sette kursen litt, og så komme oss til gårde. Det blåser litt, så det kan bli litt sjø. Men det moro når det litt, litt bølger også. Så da skal vi bare kose oss på en god tur til Sørlandet. Da vi kommet frem til Borøya. Og her skal jeg være litt med familien til Karianne, en god venninne av meg. Så vi skal egentlig bare nyte dagen her. Det var såpass mye sjø over fjorden at det ble litt vanskelig å filme. Det var mye dønninger, så i stedet for å bruke 2,5 timer, så brukte jeg 4 timer. Så det ble veldig lite filming herfra, men derfor blir det heller noen fete shots herfra. Da har vi kommet oss i båten, og vi har forlatt Borøya. Så nå tar vi turen mot Kragerø. Før det bærer hjem, kanskje i dag, kanskje i morgen, vet ikke. Vi får bare egentlig se hva dagen bringer, men nå skal vi bare kose oss på sjøen og nyte. Hei! Da vi på Jomfruland. Vi ved Bamble, Kragerø. Vi har bare nytt en herlig tur opp fra Borøya og Tvedestrand. Og nå skal vi straks på vei tilbake til Hvaler. Det altså så sykt varmt. 35 grader. Vindstille. Helt perfekte forhold til å kjøre båt i etterpå. Så jeg gleder meg til å bare gi egentlig full gass og krysse over fjorden. Men først skal vi bade og kose oss litt. Så bare tune in. Vi på vei. Vi ferdig. Nå skal vi bare kruse over fjorden. Det helt nydelig. Strålende sol. Satt på anlegget. Og så skal vi bare nyte en time med krusing.
Nei, dette her bare... Det så nydelig. Jeg kan ikke få sagt det engang. Så... Enjoy! Vi har kommet fram til Hvaler. Det var helt sinnssykt deilig å kjøre over. Og nå det så varmt og deilig. Så nå det bare å nyte resten av dagen. Da tenker jeg vi avslutter denne vloggen for denne gang. Og så ses vi i neste vlogg.